650 folk er bosatt der. Ja, sikkert i sentrum da. Ja, der mister vi kontakt med Green Room. Sverre Fredrik på Green Room. Takk for det. Det er fantastisk å være her. No, they never know. Sånne ting som, nei, størrelsen, det betyr ingenting, og... Og det håper jeg fortsatt står ved lag. Og er det jo sånn at Jeanette Støtt hadde lyst til å høre You Raise Me Up med Josh Groban i sitt eget bryllup, og nå kunne uten Josh Groban komme i dag. Så derfor vil Jeanette nå synge. Nei, du skal slippe det. Fantastisk innsats! Stor applaus til Jeanette! You raise me up.
Håkon Skau her fra Krabi. Vær litt i steinkast borte her. Hølte jeg på å si. Noe så dumt. Helt steinkast borte her blir midt i veien. Her er det fint å bo. Jo, jo. Det hadde vært noe spesielt her. Nei, jeg bor i 220 steinkast borte her. Jeg var ute av måltid i går kveld. Men jeg beklager til deg som har dette drivhus opp på Apelsvoll, nei. Kast 134 gikk rett inn i. Nå vet jeg litt om hvordan det er å kaste stein i glasshus. Nei, da anbefaler jeg. Bruker sjampo og balsam og krølltang, men får jeg premie? Nei, ikke en drit. Jeg husker han Gisle var, men da fikk vi i hvert fall lov til å finne på noe artig helt til slutt i programmet. En gang vi hadde på oss laken og var spøkelser. Det var moro! På Toten der er det litt ansløs. Der vet alle åkken jeg er. Jeg går rett forbi køa på Lena Grill og får halv pris på Adidas klær. Begynner han med snakken? Åja, hvordan lager han snakken? Den lager han for bunn. Hei, jeg tror det er høll, ja. Hei, vi er strøm! Musikal som takk for seg, ja, som takk for seg den vanskelige kjærligheten på tvers av Mjøsa, kjærligheten mellom den riktige og den gærne siden. Og da kommer kanskje purken med blå lys. De kjører bak meg i bil, og da må jeg spikre paller. Da må jeg spikre paller. Spikre paller, ja! Fine paller. Jeg tror jeg går på festen, ja. Ja. Kan de fleste av deg? Matematikken på bilen. Jeg lærker seg en tur i bilen.
mange gleder seg der de skal opp og stå. Så prøv å danse litt Macarena.